skal på middag til svigers i kveld sammen med mamma og Pia, så det blir veldig hyggelig. God morgen. Klokka 9, og jeg skal spise frokost. Frokosten i dag er, som veldig mange andre dager, knekkebrød med ost og kalkunfilet. Pålegg har jeg på nå, da. Men nå er jeg sulten, så jeg gleder meg. Mens jeg spiser frokost, så skal jeg jobbe videre med diamond painting som jeg holder på med. Nå har jeg bare det lille hjørnet her oppe, som ikke jeg er ferdig med. Så jeg regner med at jeg kanskje klarer å bli ferdig i dag. Spise litt frokost sammen med Petter. Skal etter hvert også inn i dusjen og få dusja og ordna meg. Vi skal på middag til svigers i kveld sammen med mamma og Pia, så det blir veldig hyggelig. Så svigers syns det at vi hadde invitert til så mange middager, så nå ville han ha det hos seg. Og det er jo bare hyggelig, det. Så det skal vi gjøre i dag. Har også en legetime litt senere. Så Det er det som skjer i dag. Vi skal på middag til foreldra til Petter i dag. Så jeg har tatt på meg en kjole fra Hennes Maurits, og så har jeg bare på meg en svart tights til før vi blir sittende ute, så hadde jeg ikke lyst til å begynne å fryse. Jeg skal også ta meg en jakke. Håret skal slås ut. Jeg har bare satt opp i hestehalet fordi jeg ble litt varm. Så satte jeg det opp i hestehalet enn så lenge, men tar sikkert ut den etter hvert. Så da, dette er dagens antrekk. Jeg må også ta med meg, jeg lurer på om jeg skal ta med meg hatten. Jeg har fått litt dilla på den, skjønner jeg. Ta med meg hatten til det antrekket her også. Ikke sånn da, han skal jo ordentlig på hodet mitt, det er ikke det. Men igjen, hvis vi blir sittende ute, så har jeg noe å ha på hodet, og så må jeg ta på meg en jakke. Ute og kjører en liten tur. Åh, jeg er så sår i nesa. Jeg vet ikke hvorfor. Som sagt, ute og kjører en tur. Vi har skiftet. Den her er kjolen jeg skal ha på meg til middagen til svigers i kveld. Så det blir veldig bra. Jeg har også puttet håret mitt opp i en sånn knute på toppen her, frem til det tørker. Så oi. Lina det, eller var det hvem vet? Jeg tror ikke det lina, men satt i gang også. Har kjørt igjen Pia. Ja, meget interessant for Venstre. Ja, jeg holder på, jeg vet ikke om. Og vi har spist en utrolig god middag og svigers i dag. Ja. Hjelpes, det var veldig godt. Så nå er vi gode med dette. Klokka er snart ett, hvis ikke han har bikket ett allerede. Nei, han er ti på. Ja, så nå skal jeg bare få kjørt igjen mamma. Og så skal jeg få redigert vloggen når jeg kommer hjem. Og så er det natta. Jeg har sett alle klippene, så jeg har ikke noe mer i dag. Nei. Så da sier jeg bare tusen takk for i dag. Vi sier det. Vi sier tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Mwah.